Hei og velkommen til Oslo Musikkråd og UKM Oslos kontorlokaler. Vi skal nå... Ja, vi skal. Hvem skal... Vi skal trekke vinnere. Fire kinobilletter. Riktig. Vi skal, det to vinnere ja. Av denne konkurransen. Vi har hatt en konkurranse ute, og det vet du, siden du ser på. Og vi skal trekke to vinnere som får ta med seg en kamerat på... Hva det de får gå på? På premieren på Yatzy. Premieren på Yatzy. Riktig. Norgespremieren. Du blir altså, eller dere blir altså noen av de første som får se filmen noensinne. Ok, du må først hjelpe meg. Hva riktig svar? Hva spørsmålet? Hva heter hovedpersonen i Yatzy? Ok, og riktig svar Dougie. Dougie heter hovedpersonen. Nettopp. Og han har jeg hørt rykter om kommer fra Bjerke. Nettopp, ja. Det kult. Neste spørsmål? Neste spørsmål Hvem regisserte Yatzy? Og det vet jeg. Fordi... Det Katja Eide Jacobsen som regisserte. Og det første gang hun regisserer en film. Det veldig kult. Ok, og tredje spørsmål klar. Ja. Hvor skal UKM fylkesmønstring i Oslo avholds? Operan? Nei. Nei. Ok, den på Sentrum Scene, og det blir veldig, veldig kult. Fordi Sentrum Scene en av de tøffeste lokalene ever. Ok, du må hjelpe meg å trekke. Det sier jeg. Okay, jeg må riste. Ok. Ok. Og vinneren Står det da Silje Jenak. Silje Jenak, du vinner to billetter. Kommer til deg i posten. Vi har en vinner til. Gratulerer, Silje. Og neste. Neste vinner Bjørn Sebastian Bjørne. Bjørn Sebastian Bjørne, du har vunnet to billetter. Gratulerer, Silje og Bjørn.